så litt om størrelse og avstand i atom. Atomene fryktelig små. Det går ikke an å se dem i et mikroskop eller med en lupe eller størrelsesglass. Det ikke mulig. De bitte små. Bare på 1 millimeter mellom de to minste strekene på linjalen, så er det plass til over en milliard atomer. Så små er det. De første siste 10 årene det har vært mulig å se store atomer i spesielle mikroskoper. Det var ikke mulig tidligere. Men hvis vi da ser på størrelseforholdene inni atomet, så er det sånn at kjernen er veldig liten. Den plassen der protonene og neutronene holder til, den er veldig, veldig liten i forhold til størrelsen på hele atomet. Så hvis man tenker seg da en fotballbane, og sånn som det er i Bjørneparken, så kan man da tenke seg at man legger en liten bordtennisball akkurat i midtsirkelen, der helt i midten. Og det vil da være så stor som atomkjerne. Så for å komme seg til den plassen man kan treffe på nærmeste elektron, elektronene surrer jo i full fart rundt her, så må man gå forbi målet, fra midtbanen, forbi målet, og bort, helt bort til klubbhuset, altså bak målet her. Og hvis man skulle være så heldig å treffe på et elektron der borte, så er jo ikke det like stort som atomkjern. Det er ikke så stort som en bordtennisball, det er så stort som et knappenålshode, eller kanskje enda mindre enn det. Så det er veldig stor forskjell på størrelsen til de her partiklene også. Det er ikke nok med at avstanden er stor. Så det han fant ut, han Ernest Rutherford, i det forsøket med gullfolien og helium, det stemmer. Det meste av atomet er tomrom. Og mesteparten av det som veier nå, det er samlet midt inn i atomet, i atomkjernen. Litt om størrelsen til de her tre partiklene. Protonene og neutronene er omtrent like stort. Begge de to finnes inne i kjernen. De er de store partiklene i atomet. De veier omtrent det samme, og de har omtrent den samme størrelsen. De er omtrent like store kuler, kan man si. Elektronene er bittesmå i forhold. Dette bildet her forsøker å vise det. Protonene har positiv ladning, neutronene har ikke noen ladning. Elektronene er veldig lite i forhold til de to. Stå på engelsk her da, do you see the electron? Vet ikke om dere klarer å se det på skjermen dere ser på nå. Man har oppfunnet en egen enhet for masse, altså tyngde inn i atomet, og den enheten kalles for en AMU eller en U. AMU står da for atom. Masseenhet, Atomic Mass Unit, og den er veldig liten. Et sånt proton, du må samle massevis av dem bare for å få et gram. Du må samle flere hundre tusen millioner av dem, milliarder av dem for å få et gram. Så et proton veier veldig, veldig lite, den målenheten er veldig liten. Men i forhold til protoner og neutroner, som omtrent ligger tungt, altså 1,67 × 10⁻²⁷ kg, så er neutroner enda mindre. Det er nesten 2000 ganger mindre. Det nøyaktige tallet er at elektroner er hele 1836 ganger lettere enn protoner. Elektroner er veldig lite, det veier lite. Protoner og neutroner er ganske stort og tungt i forhold. Elektronene, mystiske saker, det er dem atomer har kontakt omverden med. De kan også sprette ut av atomene og få elektrisitet,
statisk elektricitet eller vanlig elektricitet. Elektronene er bittesmå partikler som fær rundt i bestemte skall inn i atom. Og de fær rundt med ganske stor fart. De elektronene som er nærmest atomkjernen, for du får jo skall som legger seg utover her, de som er nærmest kjernen, de går da med en hastighet på 2200 km i sekundet. Altså ikke minutter eller timer, men på et sekund. Så et elektron, hvis det hadde gått i rett bane da, det hadde brutt cirka et sekund herifra til Oslo. Og farten til elektronene blir større og større etter hvert som de kommer lenger og lenger fra kjernen, sånn at i de ytterste skallene på de største atomene, så kan elektronene ha en hastighet som nesten er like rask som lyset. 300 000 km i sekundet. Det er veldig fort. Det er det raskeste vi vet av. Selv om altså, i sommer så ble det oppdaget at kanskje det var noe som gikk raskere enn lyset. Neutrino. Man gjorde et eksperiment i Schweiz, CERN. Der er mye sånn atomforskning. Og der mente man å ha målt hastigheten til neutrinoene til større enn hastigheten til sollyset. Men det har vist seg siden at det der eksperimentet nærmest stemte ikke. Så fortsatt, det raskeste vi vet av, det er en solstråle. Og elektronene kan gå nesten like raskt. Spesielt de som er langt ute fra atomkjernen, men nesten frigjort. Ja, finnes det noe mellom atomene? Det er et av spørsmålene i boka. Nei, det finnes ikke noe mellom atomene. Det kan svirre partikler mellom dem, men de er mindre enn atomene. De man tenker mest på er neutriner, elektroner og fotoner. Men det er ikke noe stoff. Det er ikke luft eller vann eller gass mellom atomene i faste stoffer. Og grunnen til det er jo ganske enkelt at gass eller væske eller faste stoffer, vann, det består jo av atomer. Så det blir jo en selvmotsigelse å si at noe som består av atomer kan være imellom atomer. Alt stoff som er fast er bygd opp av atomer og molekyler som ligger tett inntil hverandre. Så det kan ikke være stoff eller atomer eller molekyler mellom atomene i faste stoffer. Hvis du ser på bildet her, så er det jo forskjell på faste stoffer, væsker og gasser. Og den forskjellen er at i faste stoffer så ligger atomene eller molekylene tett inntil hverandre. Derfor er det ikke mulig at det kommer noe inn mellom dem. I væsker så er avstanden mellom atomene eller molekylene større, så det er mulig for atomene og molekylene å bevege seg omkring hverandre. I gasser er det ganske lett for atomene og molekylene å bevege seg rundt hverandre, så derfor er det altså mulig å slå handa gjennom lufta ganske lett, eller å bevege handa gjennom vann ganske lett. Det er derimot slett ikke mulig å klappe gjennom hendene. Vi skal se litt mer om det på neste lysbilde. Ok, hvis det meste er tomrom, hvordan i all verden kan det da ha seg at vi kan klappe med hendene? Altså, siden det meste av alt stoff er tomrom, så kunne man kanskje tenke seg at når man skal til å klappe med hendene, så vil de jo gå rett igjennom hverandre, fordi de består jo for det meste av tomrom. Eller at det gikk an å sette seg på en stol, eller man trodde man skulle sette seg på en stol, og så ramlet man rett gjennom den. Men det er jo ikke det som skjer. Og hvorfor skjer ikke det? Jo, i faste stoffer så er atomene pakket tett sammen, og alle atomene og molekylene da er omgitt av elektroner. Det er de her elektronene som frastøter hverandre når du prøver å klappe med hendene, eller når du skal til å sette deg ned på stolen.
I faste stoffer så kan ikke atomene eller molekylene gli mellom hverandre. Men det kan de gjøre I væsker og gasser. Så derfor det mulig for deg å slå handa gjennom lufta. Der det gass, det luft, og der det stor avstand mellom atomene og molekylene. Det også mulig å bevege handa gjennom vann. Det en væske, så der det avstand mellom molekylene og atomene. Den avstanden mindre, og derfor det større motstand. Du kan se på denne videoen fra YouTube, der det samme blir forklart. This is Cambridge University in England, where Ernest Rutherford, Niels Bohr, and other famous physicists did scientific research. Imagine a single atom the size of this courtyard. If we think of that being the size of an atom, then the size of the nucleus would only be 1 millimeter in diameter. That's a bit smaller than this little grain of sand that I've got in my hand here. In other words, what it means is atoms are essentially empty space. Now, how can we reconcile that with the fact that matter is matter, and my hands don't go through one another? Well, that's crazy, because if it's mostly empty space, they should pass right through one another. But what we understand now is, in fact, that the reason my hands don't go through one another is that while the space is empty, what it's filled with is really electric fields. When the electrons come within a very small distance of each other, they begin to repel each other, and that's why things appear to be solid when they are actually not. Now, you may think that I'm sitting on this chair, but actually that's not true. I'm actually hovering over this chair, 10 to the minus 8 centimeters over this chair, because of the electrons of my body are repelling the electrons of this chair. Det egne krefter inne I atomene. Hvis man tenker litt på det, så det jo ganske ulogisk at noe som negativt, og egentlig ganske nært noe som positivt, at de to ikke slår seg sammen. Men det skjer ikke. Så elektronene går med full fart rundt atomkjernen. Men man kan jo tenke seg at okay, selv om de går med full fart, så vil de jo etter hvert lage mindre og mindre sirkler her, og til slutt så vil de krasje I kjernen. Siden de minus, og kjernen pluss. Det skjer ikke, og grunnen til at det skjer, det noe som kalles for den elektromagnetiske kraften. Det kraft som mellom elektronet og proton. Det som skjer faktisk, det at det sendes en bølge av energi mellom de to. Og den energibølgen har fått navnet foton. Det fotoner som liksom holder det her to på plass. Når fotonet surrer helt rett mellom de her to fotonene, surrer mellom protonene og elektronene, så holdes elektronene I banen. Og den kraften her den blir kalt for den elektromagnetiske kraften. Den virker også mellom atomene når atomene bygger seg sammen. Elektromagnetisk kraft. Men så kommer vi til en annen kraft inn I atomet som den store stygge ulven I dette bildet. Og det den sterke kjernekraften. Den sterke kjernekraften den kraften som gjør at atomkjernen holder sammen. I atomkjernen, som jeg har sagt før her, så finnes det neutroner og protoner, og de ligger ganske nært hverandre. Vi vet at fra før at pluss og pluss det frastøter hverandre, så det ganske ulogisk at protonene skal ligge så nært hverandre. Men de holdes på plass, de her partiklene og neutronene, av egen kraft som kalles den sterke kjernekraften. Og den sterke kjernekraften virker som en borrelås til å holde de partiklene på plass. Hvis man klarer å frigjøre de her partiklene som inne I kjernen, da har man lagd kjernekraft eller atomkraft. Og det en ganske svær kraft. Den har jo vært frigjort. Atombomber. Det bomber som
klarer å frigjøre den kraften som finnes inne i kjernen som holder de store partiklene sammen. Ja. Så atombomber, kjernekraftverk, de har med den der kraften å gjøre. Det finnes også et tredje kraft som virker inn i atomer. Det er den svake kjernekraften. Og den hindrer at de partiklene som inne i kjernen begynner å dele seg opp i enda mindre deler. Og de enda mindre delene blir kalt for kvarker. Vi kommer tilbake til det siden. Så det da tre krefter inne i atomene. Elektromagnetisk, holder elektronene i bane. Sterk kjernekraft, holder atomkjernen sammen. Svak kjernekraft, hindrer neutroner og protoner i å dele seg opp. Elektronene er så små at de kan ikke dele seg opp, rett og slett. Så de er så små som de kan bli. Det er jo rart når man sier at okay, det her er elementærpartikler. Altså, før ble sagt at atomet kunne ikke deles opp. Men plutselig så kunne det deles opp da. Tre partikler. Og så viste det seg på nytt igjen at ok, de har store partikler, de kan dele seg opp igjen. Og de mindre delene du får hvis du deler store partikler opp, de kalles for kvarker. Og de kvarkene finnes det en god del av, vi skal ikke ha så mye om dem. Det har ikke så stor betydning i kjemi eller i naturfag som dere skal ha, hverken på grunnskolen eller videregående. Men inne i neutroner eller protoner så finnes det da kvarker. Og det har man oppdaget ved at man har fått de her de store partiklene til å kollidere med hverandre. Hvis du kjører de her små kanonkulene rett mot hverandre, så vil de sprenges, og du får ut de små tingene som er inne i dem igjen. De små tingene blir kalt for kvarker. Et neutron består av en oppkvark, en nedkvark og en nedkvark til. Det er oppbygningen til et neutron, så hvis du klarer å sprenge det, knuse det, så får du ut de tre kvarkene der. Det har laget ganske svære maskiner for å få det her til. I CERN i Schweiz, som er berømt for atomforskning, på grens mellom Frankrike og Schweiz, så har man laget en svær storpartikkelakselerator. En kollisjonsmaskin. Og den er rett og slett svære tunneller og rør her, som går i en sirkel. Da får man de her store partiklene til å gå med svær fart rundt, massevis av ganger når man går rundt, tusenvis av ganger. Til slutt så hastigheten er så stor at den går nesten like fort som lys. Og da får man partikler som går hver sin vei til å kollidere med hverandre. Og kollisjonen skjer da inn i en diger fotoboks. Svært hus borti her. Og man kan da ta bilder av det som skjer. Og de bildene har da vist at det finnes masse små partikler enda inne i de her kjernepartiklene. Inne i protonene og inne i neutronene. En forkortelse for det her laboratoriet Schweiz, denne plassen i Schweiz, det er LHC, Large Hadron Collider. Jeg har oversatt et stor partikkelkollisjonsmaskin. Til slutt oppsummering av det vi til nå har funnet ut om atomene. Det startet jo med at han Demokrit begynte å dele jern og gull opp i mindre deler. Han gjorde det ikke praktisk, han gjorde det i hodet. Kom frem til at det måtte være bygd opp av minste byggesteinen, som han kalte for atomet. Det vi vet i dag er at alt stoff er bygd opp av atomer. Men at atomer kan deles opp i enda mindre biter.
Vann, som da et stoff, består av vannmolekyler, altså ikke vannatomer. Det var en stund så trodde man jo at vann var et grunnstoff, altså det bestod av likadanne atomer inni der, men det jo ikke riktig. Vann består av to forskjellige typer atomer. En grunnstoffet som i vann, en atomtypen som i vann, det hydrogen, andre oksygen. Og vannmolekyler har en bestemt oppbygning, du kan se her. De bygd opp av et oksygenatom, det røde store her, og to hydrogenatomer. Og det går da an å spalte vann sånn at man får ut dobbelt så mye hydrogen som oksygen. Men oksygen og hydrogen, det da atomer, og hver av de to, de atomer av to forskjellige grunnstoffer. Det ene grunnstoffet har større atomnummer enn det andre, og det kan du på en måte se på størrelsen på kulene her. Den skal vi da nede på atomstørrelsen. Atomet, som vi kan huske, det bestod av en bitteliten kjerne, som består av protoner og neutroner, som igjen kan deles opp i kvarker. Og rundt atomkjernen så surrer da det her elektronen. Så det da alt på en måte vi vet om hvordan stoff bygd opp i den dag i dag. Alt stoff bygd opp av atomer, kan være molekyler, kan være salter, og de tingene som minst inne i hvert grunnstoff, eller atomene. Atomer kan deles opp i kvarker.